Skriver. Vi skriver. Han skriver ikke en bok. Han skriver ikke en bok. Barna. Barna her? Barna bor i Norge. Barna bor i Norge. Hører. Hører du ham? Hører dere meg? Hører dere meg? Når? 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 Arbeider hun? Hvem arbeider? Hvem arbeider? Hun arbeider her. Hun arbeider her. Når spiser vi? Hvor er det barna? Sover. Sover du? Jenta sover. Jenta sover. Når sover bjørnen? Vasker. Hva vasker du? Mannen vasker glassene. Mannen vasker glassene. En lærer. Hun leker. Hva leker dere? Hva leker dere? Læreren snakker. Snakker læreren norsk? Snakker læreren norsk? Vi er amerikanere. Amerikanere leser bøker. Amerikanere leser bøker. Mange amerikanere har ikke sykler. Mange amerikanere har ikke sykler. Lærer. Hunden og katten leker. Hunden og katten leker. Hun leker. Hun leker.
Jentene. Sover jentene? Hvor leker jentene? Hvor leker jentene? Selger. Hva selger du? En mus. Mus. Kjører. Kjører du? Barnet kjører ikke. Barnet kjører ikke. Venter du? Barna venter. Barna venter. Vi venter og venter. Vi venter og venter. Hva gjør de? Ja, det gjør jeg. Ja, det gjør jeg. Musen sover. De selger, og vi kjøper. På norsk. Han leser boken på engelsk. Han leser boken på engelsk. Nei, hun skriver på engelsk. Nei, hun skriver på engelsk. Hva velger du? Vi velger ikke hvem vi elsker. Vi velger ikke hvem vi elsker. Du velger hunden. Vi har brevene. Barna skriver brevene. Barnet skriver brevene. Hvor er tomatene? Hvem skriver brevene? Hvem skriver brevene? Hva skriver du om? Jenta spiser frokost om. Hva snakker dere om? Hun selger eggene. Hun selger eggene. Om. Glad. Bra. I. Bjørnene leker. Hvor er
tomatene. Hun leker. Hva selger de der? Barna velger en bok. Barna velger en bok. Hvor sover ulvene? Hun selger eggene. Hun selger eggene. Barna skriver brevene. De selger og vi kjøper. De selger og vi kjøper. Han leser boken på engelsk. Han leser på boken på engelsk. Vi selger dyret. Vi selger dyret. Barna leser brevene. Barna leser brevene. Barna leser brevene. Vet du hvor brevene er? Vet du hvor brevene er? Hva heter det på norsk? Hva heter det på norsk?